Leksjon 1. Finne nærmeste bibliotek. Jeg hørte du nevne at du leter etter nærmeste bibliotek. Ja, det er jeg. Jeg elsker å tilbringe tid på biblioteker. Sikker. Hvilket område er du i? Jeg er i nærheten av sentrum, nær parken. Det er et flott bibliotek bare noen kvartaler unna. Virkelig, det er fantastiske nyheter. Ja! Det er det sentrale bybiblioteket. De har en flott samling. Jeg har hørt om dette biblioteket. Kjenner du timene deres? De åpner vanligvis klokka 9 om morgenen og stenger klokka 6 om kvelden. Perfekt! Jeg kan besøke etter lunsj. Hva slags bøker leter du etter? Jeg er interessert i skjønnlitteratur, spesielt historiske romaner. Du vil finne mange av dem der. De har et omfattende utvalg. Det er spennende. Jeg kunne bruke timer på å surfe. Jeg føler det samme. Biblioteker har en måte å få tiden til å fly. Det er sant. Det er noe magisk med å være omgitt av bøker. Foretrekker du fysiske bøker eller e-bøker? Jeg elsker følelsen av en fysisk bok, men e-bøker er også praktiske. Jeg er enig. Det er en sjarm å bla gjennom sidene. I tillegg kan du markere passasjer og lage notater enkelt. Har du noen gang deltatt på noen arrangementer på biblioteket? Ja, jeg gikk på en bokklubb der forrige måned. Det var herlig. Det høres morsomt ut. Jeg burde bli med deg neste gang. Du vil glede deg over det. Diskusjonene er alltid livlige. Jeg vil sjekke timeplanen deres for kommende arrangementer. Flott idé! Biblioteker er ofte verdt for forfatterlesninger og workshops også. Jeg setter pris på hjelpen din med å finne biblioteket. Det er min glede. Jeg gleder meg til å se hvilke skatter du oppdager. Her er mange hyggelige timer brukt på å lese på biblioteket. Leksjon 2. Sommerminner. Denne sommeren har vært fylt med masse pop og popcorn. Absolutt. Det er ingenting som å nyte snacks mens du slapper av utendørs. Hva har vært dine favorittsommersteder å besøke? Jeg elsket å gå til stranden. Bølgene og solskinnet var forfriskende. Stranden er alltid et godt valg. Jeg likte fornøyelsesparken. Det høres spennende ut. Har du kjørt noen spennende berg-og-dal-baner? Det gjorde jeg. En av dem var så rask, jeg trodde jeg kunne fly av. Hvor spennende! Jeg liker adrenalinruset av slike turer. Vi hadde også en piknik i parken som var herlig. Piknik er den perfekte sommeraktiviteten. Hva tok du med? Vi pakket smørbrød, frukt og selvfølgelig popcorn. Høres ut som en fest. Jeg elsker det når popcorn er en del av menyen. Det gir et morsomt preg på enhver utflukt. Hva med ditt favorittsommerminne?
Jeg hadde en fantastisk tid på en sommerkonsert med venner. Det høres fantastisk ut. Levende musikk er en så flott opplevelse. Det er det virkelig. Energien fra mengden gjør det uforglemmelig. Jeg skulle ønske jeg kunne ha blitt med deg. Neste gang må du bli med oss. Vi ville ha det kjempegøy. Jeg vil holde deg til det. Levende musikk og popcorn høres ut som den perfekte kombinasjonen. Egentlig, sommeren handler om å nyte godt selskap og morsomme aktiviteter. Jeg kan ikke fatte hvor fort sommeren har flydd forbi. Tiden flyr når du har det gøy. Hva er planene dine for resten av sommeren? Jeg håper å presse inn noen flere utflukter før høsten kommer. Samme her. La oss få mest mulig ut av det som er igjen av sesongen. Leksjon 3. Konfrontere frykt. Å møte frykt direkte kan være bemyndigende. Absolutt. Det fører ofte til personlig vekst og selvtillit. Hvilken frykt har du møtt i det siste, Nadi? Jeg møtte frykten min for å snakke offentlig. Det var litt av en utfordring. Det er en betydelig frykt for mange mennesker. Hvordan overvant du det? Jeg trente foran venner først. Deres støtte hjalp mye. Det høres ut som en flott tilnærming. Føler du deg mindre nervøs etterpå? Ja. Jo mer jeg praktiserte, jo mer komfortabel ble jeg. Jeg setter pris på hvordan praksis kan gjøre en forskjell. Det gjør det virkelig. Hva med deg? Har du møtt noen frykt? Jeg prøvde nylig fjellklatring, noe som skremte meg først. Fjellklatring? Det er modig. Hva fikk deg til å bestemme deg for å prøve det? Jeg ønsket å presse grensene mine og se hva jeg var i stand til. Det er en utmerket motivasjon. Hvordan var opplevelsen? Det var spennende. Utsikten fra toppen var verdt innsatsen. Jeg kan bare forestille meg. Det må ha føltes som en stor prestasjon. Det gjorde det virkelig. Jeg følte meg bemyndiget til å takle flere utfordringer. Det er ånden. Hver liten seier bygger vår selvtillit. Jeg er enig. Det er inspirerende å se hvordan andre konfronterer frykten sin. Ja! Å dele disse erfaringene kan motivere andre til å gjøre det samme. Jeg tror vi bør oppmuntre hverandre til å møte frykten vår. Absolutt! Sammen kan vi skape et støttende miljø. La oss planlegge aktiviteter som utfordrer oss begge. Det høres ut som en morsom idé. Hva skal vi prøve videre? Kanskje en matlagingskurs og prøve nye oppskrifter kan være skremmende. Flott valg! Matlaging kan definitivt presse oss utenfor komfortsonene våre. Her er å møte frykt og prøve nye ting sammen. Leksjon 4. Stressavlastningsteknikker. Jeg har undersøkt forskjellige måter å håndtere stress på. Det er en god idé.
Hvilke teknikker har du funnet nyttige? En effektiv metode er dype pusteøvelser for å roe nervene dine før stressende situasjoner. Dyp pust er fantastisk. Det kan virkelig hjelpe til med å sentrere tankene dine. Ja! Det er utrolig hvordan noe så enkelt kan ha så stor innvirkning. Jeg er helt enig. Hvordan trener du dyp pusting? Jeg finner vanligvis et stille sted, lukker øynene og tar sakte, dype åndedrag. Det høres perfekt ut. Å fokusere på pusten din kan bidra til å tømme tankene dine. Jeg inhalerer dypt gjennom nesen og puster sakte ut gjennom munnen. Det er en flott teknikk. Hvor lenge trener du vanligvis? Jeg prøver å gjøre det i omtrent 5 minutter, spesielt før store presentasjoner. Det er en smart strategi. Det kan virkelig bidra til å lette angst. Har du prøvd noen andre avslapningsteknikker? Ja! Jeg liker progressiv muskelavslapping. Hvordan fungerer det? Du ansprer systematisk og slapper deretter av hver muskelgruppe i kroppen din. Det høres interessant ut. Tar det lang tid å lære? Ikke i det hele tatt. Du kan øve på det på bare noen få minutter. Jeg må prøve det. Det høres ut som et nyttig verktøy. Det er det virkelig. Du kan føle spenningen smelte bort. Hva med mindfulness? Har du utforsket det? Ja! Mindfulness-meditasjon er fantastisk for å være til stede. Jeg har hørt om det. Hvordan praktiserer du mindfulness? Jeg fokuserer på omgivelsene mine, legger merke til severdighetene, lydene og luktene rundt meg. Det høres forfriskende ut. Jeg vil prøve å innlemme mindfulness i rutinen min. Du vil elske det. Det hjelper deg å sette pris på de små tingene i livet. Her er det å finne fred og balanse i våre travle liv. Leksjon 5. Bakevalg. Skal vi gå for fuldkornsmel eller universalmel? Det er et interessant spørsmål. Hvad lener du dig mod? Jeg vurderer fuldkornsmel for sine helsemæssige fordeler. Det er et godt valg. Det tilfører mere fiber og næringsstoffer. Ja, men vil det ændre teksturen på informationskapslerne? Det kan gøre dem lidt tættere, men jeg tror, det bliver dejligt. Jeg har læst, at fuldkornsmel kan give en nøtteagtig smag. Det gør det. Det kan udfylde sødheden til kakene pænt. Hvad om vi blandede begge melene? Det kan være et fantastisk kompromis. Det vil balancere smager og teksturer. Jeg liker den ideen. Lidt af begge deler kan være den perfekte løsningen. Nøjagtigt. I tillæg giver det os en chance til at eksperimentere. Baking handler trods alt om at prøve nye ting. Ja, og nogle gange kommer de bedste opskriftene fra eksperimentering. Husker du dengang, vi lagde chokoladeflis til bananbrød?
Hvordan kunne jeg glemme det? Det var en dejlig overraskelse. Det viste sig at være en af vores bedste kreationer. Egentlig. Lad os sigte på en anden herlig overraskelse i dag. Så skal vi gå med blandingen af fuldkorn og alsidig mel. Ja, jeg er spændt på at se, hvordan de bliver sammen. Flot! Jeg skal måle melene nu. Perfekt. Mens du gør det, vil jeg tilberede de andre ingredienserne. Teamarbejde får drømmen til at fungere. Absolut. Baking er morsommere, når den deles. Her er dejlige kærker og nye kulinariske oplevelser. Lektion 6. Hotelopgraderinger. Jeg tror, jeg vil opgradere til deluxe-rummet. Det høres ud som et godt valg. Hvad forventer du af opgraderingen? Jeg håber på mere plads og bedre udsigt. En vakker udsigt kan udgøre hele forskellen under opholdet. Nøjagtigt. I tillæg hørte jeg, at deluxe-rummene har en gratis frokost. Det er en fantastisk fordel. Frokost er mit favoritmåltid på dagen. Det sætter absolut en positiv tone for morgenen. Ja. Har du snakket med receptionisten om opgraderingen? Det gjorde jeg netop. De bekræftede, at deluxe-rummet er tilgængelig. Perfekt. Jeg kan bare forestille mig, hvor luksuriøst det vil være. Jeg vil fortsætte med opgraderingen nu. Jeg glæder mig til at se rummet. Jeg håber den har en fin balkong. En balkong ville vært fantastisk. Vi kunne nyte kaffen vår ute. Tenk deg å nippe til kaffe mens du har utsikt over byens silhuett. Det høres ut som en drøm. Det ville være så avslappende. Jeg vil spørre om de tilbyr noen spesielle fasiliteter i deluxe-rommet. God idé. Kanskje de gir spa-tilgang eller sen utsjekking. Disse fasilitetene vil forbedre oppholdet vårt ytterligere. Ja, det er alltid hyggelig å ha litt ekstra luksus. Jeg setter pris på at du oppfordrer meg til å oppgradere. Du fortjener det. Å behandle deg selv er viktig når du reiser. Jeg vil holde dere oppdatert på hvordan rommet ser ut. Vær så snill å gjøre det. Jeg er spent på å høre alt om det. Her er et fantastisk opphold og uforglemmelige minner. Leksjon 7. Campingeventyr. De hadde med seg mye mat til campingturen vår. Ja! Jeg ble overrasket over hvor mye de pakka. Jeg må innrømme at jeg var bekymret for at vi kunne gå tom. Meg også. Men jeg tror vi har nok snacks til å vare en uke. Og de hadde med seg insektmiddel, som er en livredder. Absolutt. Jeg vil ikke være en myggbuffé. Den lyse familien hadde bål den første natten, ikke sant? Ja! Det var så gøy å steke marshmallows og lage smores. Jeg elsker hvordan leirbål bringer alle sammen. Det gjør de virkelig.
Det er noe magisk med å dele historier ved bålet. Så du hvor begeistret barna var med brannen? Ja! De ble betatt av flammene og ønsket å skåle alt. Jeg trodde de kunne prøve å lage skoene sine på et tidspunkt. Det hadde vært en katastrofe. Heldigvis holdt de seg til marshmallows og sjokolade. Ja! S'mores var kveldens høydepunkt. Jeg kunne spise s'mores hver dag og aldri bli lei av dem. Samme her. De er den perfekte kombinasjonen av søtt og klebrig. Hva annet brakte den lyse familien som overrasket deg? De pakket en bærbar høyttaler. Det var hyggelig å ha musikk ved bålet. Det er strålende. Musikk gir en helt ny stemning til camping. Det gjør det virkelig. Vi bør definitivt gjøre det oftere. Neste gang bør vi ta med flere kamper til kvelden. Ja! Brettspill eller kortspill ville være perfekt for camping. Jeg gleder meg allerede til vårt neste eventyr. Leksjon 8. Forretningsforetak. Det høres lovende ut. Nevnte du noe spesifikt beløp du håpet på? Ja, jeg indikerte at jeg lette etter rundt $50,000. Det er en rimelig forespørsel om å starte en ny satsing. Takk skal du ha. Jeg tror det vil bidra til å dekke innledende utgifter og markedsføring. Har du beskrevet hvordan du planlegger å bruke midlene? Ja, jeg har opprettet et detaljert budsjett for å vise potensielle investorer. Det er viktig. Investorer setter pris på å se en klar plan. Absolutt. Det viser at jeg er seriøs med virksomheten min. Hvordan gikk pitchen din? Følte du deg trygg? Det gjorde jeg. Jeg øver flere ganger, noe som virkelig hjalp. Det er flott å høre. Forberedelse er nøkkelen til suksess. Ja, jeg følte meg klar til å svare på spørsmål de måtte ha. Virket de interessert i forslaget ditt? De virket engasjert og stilte gjennomtenkte spørsmål. Det er et positivt tegn. Ga de deg noen tilbakemelding? De nevnte at de likte visjonen min, men foreslo å foredle markedsføringsstrategien min. Det er verdifulle råd. Det viser at de er investert i suksessen din. Nøyaktig. Jeg setter pris på konstruktiv kritikk. Når forventer du å høre tilbake fra dem? De nevnte at de ville følge opp i løpet av en uke. Jeg håper du får gode nyheter. Takk skal du ha. Jeg er forsiktig optimistisk. Hvis alt går bra, hva blir ditt første skritt? Jeg planlegger å ansette et lite team for å hjelpe med den første lanseringen. Det høres klokt ut. Et støttende team kan utgjøre en stor forskjell. Jeg er enig. Jeg vil omgi meg med motiverte mennesker. Jeg gleder meg til å se virksomheten din trives. Takk skal du ha.
Din støtte betyr mye for meg. Her er fremtidig suksess og spennende nye muligheter. Leksjon 9. Opprette tilkoblinger. Jeg synes å bli med i samfunnsklubben er et smart valg. Absolutt. Det vil være en fin måte å få nye venner og dele erfaringer. Jeg er spent på å møte mennesker med ulik bakgrunn. Ja, hver person bringer en unik historie til bordet. Hvilke aktiviteter gleder du deg mest til? Jeg kan ikke vente på matlagingskursene. Å lære nye oppskrifter sammen høres morsomt ut. Det høres hyggelig ut. Å lage mat med andre kan skape et fint bånd. Nøyaktig. I tillegg får vi smake på kreasjonene våre etterpå. Jeg håper de har en rekke retter å utforske. Jeg er sikker på at de vil. Det er en sjanse til å utvide våre kulinariske ferdigheter. Hva med bokklubben? Er du interessert i det? Ja. Jeg elsker å diskutere bøker med andre. Det gir dybde til leseopplevelsen. Jeg er enig. Det kan føre til interessante samtaler og nye perspektiver. Definitivt. Bøker kan utløse debatter og latter. Jeg er glad for at vi bestemte oss for å delta i disse aktivitetene sammen. Meg også. Å ha en venn gjør alt morsommere. Det er hyggelig å dele disse opplevelsene og skape minner. Ja, jeg gleder meg til all moroa vi vil ha. La oss inngå en pakt om å delta på hvert arrangement sammen. Det høres ut som en flott plan. Vi kan holde hverandre ansvarlige. Her er nye vennskap og spennende opplevelser fremover. Leksjon 10. Få mest mulig ut av fritiden. Hei, hvordan har du brukt fritiden din i det siste? Jeg har utforsket nye steder rundt i byen. Det høres spennende ut. Hva har du oppdaget? Jeg fant en nydelig park, med vakre turstier og en liten innsjø. Det høres perfekt ut for avslapning. Gikk du alene eller med noen? Jeg dro sammen med noen venner. Vi hadde piknik ved vannet. En piknik høres herlig ut. Hva tok du med? Vi pakket smørbrød, frukt og noen hjemmelagde kaker. Disse kakene må ha vært en hit. Det var de! Alle elsket dem, spesielt med sjokoladeflisene. Jeg kan se hvorfor. Hva annet har du holdt på med? Jeg begynte også å ta en keramikklasse. Det er mye moro. Keramikk, det høres kreativt ut. Hvordan går det? Jeg nyter det. Jeg lagde noen boller, selv om det er litt skjevt. Hver kunstner må begynne et sted. Nøyaktig. Instruktøren sa at ufullkommenhet tilfører karakter. Jeg elsker det perspektivet. Jeg burde prøve keramikk også. Det burde du absolutt. Det er en fin måte å slappe av og uttrykke deg selv.
Jeg har brukt fritiden min på å vandre. Vandring er fantastisk. Har du utforsket noen nye stier? Ja, jeg gikk nylig en sti som førte til en fantastisk foss. Det høres fantastisk ut. Har du tatt noen bilder? Det gjorde jeg. Utsikten var utrolig. Jeg skulle ønske du kunne se den. Jeg vil gjerne. Naturen har en måte å inspirere oss på. Det gjør det virkelig. Vi bør planlegge en tur sammen snart. Det er en god idé. Jeg vil like å utforske nye stier med deg. Her er for å få mest mulig ut av fritiden vår. Leksjon 11. Kunsten å stille spørsmål. Jeg tror at å stille innsiktsfulle spørsmål viser min oppriktige interesse. Absolutt. Det viser at du er engasjert i samtalen. Folk setter pris på når andre viser nysgjerrighet på tankene sine. Ja, det oppmuntrer til en mer meningsfull dialog. Hvilke typer spørsmål synes du er mest effektive? Åpne spørsmål er flotte. De inviterer detaljerte svar. Det gir mening. I stedet for ja eller nei får du rikere informasjon. Nøyaktig. Det bidrar også til å skape en behagelig atmosfære. Har du noen gang møtt utfordringer når du prøver å stille spørsmål? Noen ganger bekymrer jeg meg for å stille feil spørsmål og virke påtrengende. Det er en gyldig bekymring. Hvordan overvinner du det? Jeg prøver å lytte nøye til den andre personen først. Å lytte er nøkkelen. Det lar deg skreddersy spørsmålene dine riktig. Ja, det viser respekt for deres perspektiv også. Jeg liker å spørre om folks erfaringer. Det fører ofte til gode historier. Det er sant. Alle har unike historier å dele. Hva med oppfølgingsspørsmål? Bruker du dem ofte? Absolutt. De hjelper til med å utdype samtalen og vise at du er interessert. Jeg vil huske på det. Det kan holde diskusjonen flytende naturlig. Ja, det er som å bygge en bro til mer engasjerende emner. Har du noen gang stilt et spørsmål som overrasket deg med svaret? Ja! En gang spurte jeg noen om deres største utfordring, og de åpnet seg helt. Det er mektig. Det viser effekten av å stille de riktige spørsmålene. Egentlig. Det kan føre til uventede innsikter og forbindelser. Jeg setter pris på tankene dine om dette. Det inspirerer meg til å være mer nysgjerrig. Jeg er glad. Nysgjerrighet er en fantastisk egenskap å pleie. Her er å stille mer innsiktsfulle spørsmål og berike samtalene våre. Leksjon 12. Planlegge en tur. Jeg tror jeg burde bo minst 3 til 4 dager i hver by. Høres ut som en solid plan. Det gir deg nok tid til å utforske. Nøyaktig. Jeg ønsker å fordype meg i den lokale kulturen. Det er den beste måten å virkelig oppleve et sted.
Det noen byer du anbefaler for et lengre opphold? Absolutt. Jeg tror Paris og Roma er perfekte for lengre besøk. Jeg er enig. Begge byene er rike på historie og kunst. Ja, det er så mye å se og gjøre i hver av dem. Jeg vil gjerne vandre gjennom Louvre i Paris. Ja, du kan tilbringe en hel dag der og fremdeles ikke se alt. Hva med Roma? Hva skal jeg ikke gå glipp av? Du må besøke Colosseum og Vatikanet. Begge er ikoniske. Jeg har alltid hatt lyst til å stå inne i Colosseum. Det er fantastisk. Du kan nesten føle historien mens du står der. Jeg burde også prøve lokal mat i hver by, ikke sant? Definitivt. Hver by har sine egne kulinariske herligheter. Jeg gleder meg til å prøve autentisk italiensk pasta. Og ikke glem gelato. Det er et må-prøve. Jeg skal lage en liste over alle rettene å prøve. Det er en god idé. Mat er en viktig del av reisen. Hvordan planlegger du vanligvis måltidene dine når du reiser? Jeg liker å undersøke lokale restauranter og be lokalbefolkningen om anbefalinger. Det høres effektivt ut. Jeg vil gjøre det samme. Å prøve gatemat kan også gi deilige overraskelser. Jeg er spent på denne turen. Det høres ut som et stort eventyr. Det blir det. Bare husk å ta mange bilder. Jeg vil fange hvert øyeblikk av reisen min. Leksjon 13. Påskefeiringer. Jeg hørte at Samantha skal på påskeeggjakt i helgen. Det høres så gøy ut. Påskeeggjakt er alltid en glede. Det er det virkelig. Har du noen gang deltatt i en som barn? Ja! Jeg husker at jeg løp rundt i hagen og lette etter skjulte egg. Det var de beste øyeblikkene. Har du en strategi for å finne flest egg? Det gjorde jeg. Jeg så alltid i buskene og under piknikbordet først. Smart tenkning. Jeg pleide å gå etter de åpenbare stedene som i nærheten av trærne. Disse stedene er ofte de første som blir sjekket. Jeg husker spenningen ved å finne gullegget. Og gullegget var alltid den beste prisen. Fant du det noen gang? En gang! Det var en spesiell overraskelse inni seg. Det må ha føltes som å vinne en skatt. Det gjorde det virkelig. Hva med Samantha? Hva håper hun å finne? Jeg tror hun er spent på sjokoladene gjemt i eggene. Sjokolade er alltid en favoritt. Det gjør jakten enda mer spennende. Ja! Forventningen om hva hvert egg inneholder er en del av moroa. Jeg håper været er fint for jakten hennes. Meg også. En solrik dag gjør alt morsommere. Planlegger du å bli med på noen påskeaktiviteter i år?
Jeg kan delta på en familiesammenkomst. De har ofte sin egen eggjakt. Det høres herlig ut. Familiesammenkomster er alltid fylt med glede. Ja, det er en sjanse til å skape vakre minner sammen. Her er det en fantastisk påske fylt med moro og latter. Leksjon 14. Treningsreise? Det har vært tøft, men jeg er fast bestemt på å komme i form. Det er flott å høre. Har du vurdert å sette deg konkrete mål? Ja, jeg vil miste noen kilo og bygge mer muskler. Det er gode mål. Har du tenkt på en treningsplan? Jeg planlegger å innlemme både kondisjonstrening og styrketrening. Det høres balansert ut. Cardio hjelper med utholdenhet, men styrketrening bygger muskler. Nøyaktig. Jeg har også begynt å spore måltidene mine. Det er et smart trekk. Å føre en matdagbok kan hjelpe deg med å holde deg ansvarlig. Det er iøynefallende å se hva jeg spiser daglig. Jeg kan forestille meg. Noen ganger skjønner vi ikke hvor mye vi bruker. Har du noen gang satt treningsmål for deg selv? Ja, jeg satte meg et mål om å løpe en 5 Kelvin i fjor, og jeg fullførte det. Det er imponerende. Hvordan forberedte du deg på det? Jeg fulgte en treningsplan som gradvis økte avstanden min. Jeg må kanskje følge en lignende tilnærming for målene mine. Det fungerer bra. Konsistens er nøkkelen til å bygge utholdenhet og styrke. Jeg setter pris på oppmuntringen din. Det hjelper å snakke om det. Jeg er glad. Støtte kan utgjøre en stor forskjell i reisen din. Hvilke utfordringer møtte du under trening? Jeg slet med motivasjonen noen dager, men jeg minnet meg selv om målet mitt. Det er en flott strategi. Jeg vil huske på det. Husk at det er greit å ha fridager. Bare fortsett å presse fremover. Takk for rådene. Jeg føler meg mer motivert allerede. Du er velkommen. La oss sjekke hverandres fremgang regelmessig. Høres ut som en plan. Her er det å komme i form sammen.